Og til alle dere der hjemme som tror at vi velter oss i luksus her i Costa Rica, så gjør vi ikke det. Vi bor i den trehytta bak her, der hvor det innlagt vann, og det litt strøm, men ikke mye av hverken heller. Jeg skal gi dere en liten omvisning. Det første vi kommer til barn. Her det ingen, så hvis man skal ha servering, så får man ordne det selv. Vi har lime da. Det Rolf ferdig, og nå skal vi se på hva som i andre etasje. Det er noen morabine, for å si det sånn. Så her en ganske svær veranda, hvor det går inn og kulen. Oi, det var bra du ikke var naken. Det var veldig bra du ikke var naken. For det var jo galskap selvfølgelig å gå med kamera, sånn shotgun-kamera. Det kunne jo skjedd, det var som helst skjedd. Og så har vi låst, rommet vårt har låst, for sikkert skyld. Hvis dere ser nøye etter i høyre bildekant nå, så ser dere en ny venn som jeg har fått. Han er ikke så skvetten av seg. Jeg har stått og snakket med han nå lenge, men han vil ikke dra. Han er veldig sånn... Hallo! Hvordan går det med deg? Puti, puti, puti! Så jeg har også fått meg en venn. Det er kult. Kult det. Nå skal vi se på badet. Eller don. Håper ikke den her, eller? Så det jo ganske... brutalt enkel standard, da. Kan man si. Og skal man gå ned på stranda, så er det forholdsvis enkelt gjort, hvis du skal nedover. Men du må også ned der. Det 44 meter. Høydeforskjell. Trapper, rett ned. Tenkte jeg det, hvordan det er. Hopp, hæ? Hola, amigo! Se, nå begynner det å bli liv i barn. Ron, si. Por favor, gracias. Muy bien, muy bien. ¿Quieres un vaso? Katrine sa at det var litt tidlig å begynne på Dark and Stormy, tror du? ¿Qué? I know nothing. I know nothing. Da tar vi en Dark and Stormy.